uttalelse. Først skal vi sette på noen sånne kopper som vi beveger litt rundt, og så skal vi sette på et par som kan stå litt grann på. Vi har ikke veldig god tid, men vi får ta det vi kan. Er det forskjell på kopper? Det forskjell på koppene, størrelse det forskjell på. Ja, virkningen Hva store i forhold til små? Nei, så da treffer du jo større områder av muskelen. Ok. Det blir på en måte litt mer sånn spesifikt når du tar de små, treffer ja, skjønner, mindre områder. Skjønner. Da tror jeg tar den her. Ja. Har du en litt sånn skummel sprøyte der, hva gjør du med den? Det vi gjør med kopper, så setter det på, og da, for at det skal sette seg fast i huden, så må du skal danne et vakuum, og den her hjelper til rett og slett med å få trekke lufta ut av koppene. Tradisjonelt så brukte man da lys, som da også på en måte spiser opp oksygen, sånn at det blir vakuum. Jeg synes det greit med litt moderne virkemidler også, selv om det kinesisk medisin. Så det gjør at det trekker opp huden, som du ser her, så blir det vakuum. Kommer huden opp her. Ja, jeg kjenner det også. Du kjenner det? Er det vondt, eller? Nå. Du har fått deg noen blåmerker allerede. Bare. Det kan bli litt blått, så det kan vare en liten stund det, altså. Jeg forventer litt med å date. Når startet du med dette her, da? Jeg startet for 5 år siden. Ja. Og var ferdig utdannet. Ja, for 5 år siden, eller? For 5 år siden, ja. Oi. Der har jeg sånne triggerpunkter som ganske ømme. Ja. Vi får se. Forsikt med den. Du får bare si fra Svein hvis ikke du orker mer. Ja, hvis du er vondt, skal du si fra hvis du synes det ikke du orker mer, vet du. Dette er godt. Dette er godt, ja. Så jeg tar et par sånne litt større der nede hvor du har hatt litt problemer. Ja. Den satt godt. Ja, det gjør det. Det ser ganske brutalt ut, altså. Kjennes ut som det klype. Ja. Får vi se litt nå, da får vi bildet av det, Anna. Er det mye fett der? Nei. De skal da den egentlig være på et kvarters tid. Men det har vi vel ikke tid til nå, så jeg vet ikke. Nei, jeg tror vi skal si at vi fornøyd, derfor han høres litt sliten ut der han ligger. Nei. Har noen fine merker. Gjør jeg det? Ja, da. Sånn, da kan du komme opp, Svein. Kjempebra. Takk skal du ha. Alle har kommet til meg, og publikum, tror du på det? Er hun spesialist i kinesisk medisin? Ja eller nei? Og vi ser, det var overbevisende. 62% tror på Anna og Svein. Hva tror dere? Nei, men hun var veldig behagelig å være hos, ja. Så ja. Vi sier det holder med det? Ja. Ja, men det var bra. Behagelig å være hos, det ikke dårlig det. Nei. Nå er vi kommet frem til kveldens aller siste oppgave, nemlig stuntutøver. Leo og Tom, hvem vil dere teste i stuntutøver? Thor. Dere tror på Thor, ja. Altså, hvis dere velger feil person nå, så er det en viss fare for at vedkommende skader seg. Så dere må være helt sikre. Han har ikke så mye igjen å leve, du vet. Jo, han har det. Han er lenge igjen. Nei, bare tuller. Jeg så nesen var knukket når vi intervjuet den i sted angående fisk, og da tenkte jeg, tenk hvis jeg stønt har gått feil, det er derfor nesen er knukket. Ja. Det kan hende han har solgt noe dårlig fisk også til noen, men jeg vet ikke. Ok, Thor, er du stønt utøver? Det er jeg. Kjempefint, da kan du gå ut og få på deg beskyttelse. Takk. Vår stuntutøver er utdannet ved European Stunt School i København og har flere års erfaring. Og blant annet med fall fra store høyder, det kan være slåssscener, og vedkommende går heller ikke av veien for å bli tent på hvis rollen krever det. Og vår stuntutøver har deltatt i filmer og tv-serier, og kveldens oppgave er å delta i en scene i en actionfilm, så her gjelder det å kunne slå fra seg. Vi får håpe det går bra med Thor. Hvordan er det? Jeg håper han begynner å få på seg beskyttelsen der ute. Er dere klare for opptak? Ja, det er vi. Action! Tror vi at Thor er stuntutøver, ja eller nei? Får vi resultatet her? Wow, 89% sier nei. Ok, men ta noe godt imot han da! Ja, Thor. Jeg er veldig...
veldig, veldig glad for å se at du er like hel, men jeg må nok skuffe deg og si at det var bare 11% som trodde på dette. Tom og Leo, dere valgte Thor. Ja. Mm. Jeg er fortsatt, jeg tror kanskje fortsatt han er en stuntmann. Ja. Ja, hva liksom... Jeg vet ikke, han har den looken, den holdningen, han ser sterk ut, knukket nese. Altså, du kan ikke ta noen 70 år gamle folk, du tar i sånn, så har du hånd i den ene hånden, mens kroppen flyr av sted. Men han falt og rullet. Ikke så? Det gikk an å ta litt hardt i han, ja. Mm. Har du vondt noe sted? Nei, bare ta det. Ja, bare ta det. Jeg skal kose litt med deg. Takk skal du ha, Thor. Ja, nå er alle yrkene testet. Så nå vet dere kanskje litt mer om hvem som gjør hva. De har altså prøvd seg i de ulike yrkene, hele gjengen her. De har svart på de rareste spørsmål fra lagene. Og nå, mine venner, det er nå dere skal legge det dere tror er fasiten. Ok, nå vet jeg at dere begge har tenkt litt taktisk. Jeg tror dere har løyet litt underveis her. For å lure det andre laget, dere får ett minutt fra nå. Er det bare... Jeg vet ikke. Nei. Jeg er litt usikker på de to, men hun svarte på som klær som brenner, og det var det første jeg tenkte på flammable klær. Det er sant. Så, I don't know, jeg har litt riktig følelse for hun. Ja. Kanskje hun gjør stans på Jenny Skavlan og sånn, du vet. Men det kan hende at hun er her, og han er der. Nei, det er ikke det. Nei, han... Nei, det var hun skulle være i Ørbik. Hedda skal. Forsiktig. Nei! Rolig! Ja. Ja, det går bra. Det her handler om å få ut fordommene. Nei. Du vet. Nei! Her er det 10 sekunder igjen. Da må dere få plassert bildene. Gi meg hånd. La det være. Er du enig, eller ikke du enig? Ja. Er du enig? Ja. Jeg er... Da skal vi få fasiten. Og jeg må be de ukjente reise seg. Og da starter vi rett og slett med Thor. Lag A. Hva har dere satt han på? Biokjemiker. Biokjemiker. Nå så du skeptisk ut. Hvorfor ble det det? Hvorfor ble det? Ja. Fordi vi tenkte at... Altså stønt, men vi så at man ble kastet, og vi var veldig i tvil da, for at det er litt tøft å bli kastet når du er 73 år. Ja. Men det kan være litt dyrpleier også. Ja, ja. Så vi har jo egentlig gått fra den ene ytterlighet til den andre fra starten. Men vi sier biokjemiker. Ja, det ble biokjemiker. Ja. Lag B. Dere sendte han ut i bakgården her. Hva endte dere opp med? Dyrpleier. Dyrpleier. Da spør jeg deg, Thor. Hva jobber du som? Jeg jobber som aerobic-instruktør. Nei! Du visste det, ja! Det er litt sent å si nå, Leo. Litt sent å ta den nå, synes jeg. Vi tar en annen kjekk herremann da. Vi tar Andy. Og lag B. Hva tror dere han jobber som? Biokjemiker. Vi holder oss til det han greide. Ikke sant? Smell og bongbonger. Og lag A. Og vi holder oss til at han har nesten topptrenet kropp, ja. Så vi sier stuntman. Dere sier stuntutøver. Ja, ja. Ok, og det er... Ja, må jo ha litt kropp å ta imot hvis han kaster seg ut fra 20 meter. Ja, du, men hva var det du sa om han tidligere i programmet? Så sa du noe helt annet nei, om han? Nei, jeg sa at han er flink til å gå ut av komfortable zoner. Jeg mener, du er litt ukomfortabel når du står... Robert, jeg kommer aldri til å glemme deg. Der var du helt fantastisk. Ja. Jeg bare elsker deg for den der. Det var bare men helt kul. Men hva var det du trodde da? Da sa du liksom så mye vakkert om han, synes jeg. Ja. Altså, han har en utrolig utstråling, har utrolig skjerm. Ja, flott. Han er jo flott mann, rett og slett. Flott mann. Skal vi høre da? Trygg og stabil. Andy. Trygg og stabil, ja. Det er masse som ikke stemmer med støntmannen. Ja, det er jeg. Andy, hva jobber du som? Jeg er... Spesialist i kinesisk medisin.
Sånn var det, vet du. Svein og Hilde, har dere glemt det? Dere sa at han var så trygg, og da de gikk ut av komfortzonen, så han var sikkert noe sånt. Ja, så, men så var det å få hele kabalen til å gå. Men alle kan jo være alt sammen, ja, da. Det er jo frustrerende der. Jeg synes vi tar for oss Helen. Og lag A. Hvilket yrke tror du hun har? Jeg tør ikke å si det. Helen? Ja, kom igjen da. Ja, det er ingen som har vært det hittil, tror jeg, det vi har satt her på, er det? Nei, vi har satt her på aerobikinstruktør. Har dere det, ja? Ja, og Helene... Det var jo han, det. Ja, det er det. Å, herregud! Lag B.